Egentlig så skulle jeg ikke sittet her og grått over at jeg fikk en B. Men det var jo A jeg skulle ha, så det spilte jo egentlig ingen rolle hva jeg hadde fått hvis det ikke var det. Jeg kan ikke komme på noe annet jeg har lyst til å gjøre. Det er psykolog jeg har lyst til å bli. Jeg må jo prøve, for det var så veldig mange andre som sa at jeg kommer ikke til å komme inn der. Det tærer litt på, for jeg vil jo være en ekstremt god venn, vil være en ekstremt god kjæreste, og vil liksom samtidig komme inn på profesjonsstudiet i psykologi. Og det går ikke an å være alt det samtidig. Jeg kan absolutt forstå at man kan bli deprimert som årsstudent, fordi det er så mye ensomhet og stress bundet opp med det. Læringsmiljø som egentlig åpner for at skal man prestere veldig hardt, så vil man måtte lide.